rolig da. Nei, datten ikke da. Til venstre. Til venstre? Ja, nei til venstre, ja. Nå skal du filme meg før full, ja da. Ja. Nei, jeg skal skreie. Finne den sjøen har, det er klart at det er rokt nå. Ja, ja, ja. Det er ikke mye fjør og sånt rundt her, så. Ja, sånn små fjør fra innerfeltet nå. Ja. Ser det. Som fjør i alle størrelser. Thomas, vi må ta en oppdatering på... Hvordan dette gikk? Hvordan dette egentlig gikk? Jeg kom inn på 120 meter. Og så fikk lagt meg ned, og gått anlegg og full kontroll. Og skal ut til den fuggeren, og fjøret dette da, men det gjorde jo ikke fuggeren. Nei. Den fortsetter jo bare. Ja, og den har vi nå let etter i, ja, i hvert fall en halvannen time siden, og ja. Da har vi besluttet at nå avbryter vi. Ja, den ligger sikkert under snogen en stand, eller sitter fast oppi her i furu. Ja, det var ganske tjukk granbord der, så. Men, det var tydelig treff i hvert fall. Det var det. Så da får vi prøve vi her. Yes. Ja, da har vi finnet igjen og fått til morfull. Så driver vi oss med yren. Så får vi se hva det blir til. Thomas ligger litt foran. Så holder tommerne for at det lykkes nå. Ja. Det sitter en til den da. Ja, sitter han oppi der. Ja, kan prøve det nå. Ja. Nei, faen. Glise til Thomas. Glise til Thomas der han får skyte full på topp for første gang. Og så avslutter med å gjøre med dublé. Ikke dårlig. Fy faen med tulla. Det går an. Og så med en sever da, gutt. Ja, ja. Den er jo seriøp å bruke da. Faen, jeg tar det, eller ikke det? Det var en grei oppretning etter denne starten før i dag, da. Ja, nå funket det. Fy faen, det er fine fugler, da. Dette, ja. Ja, det er det. Kanskje den fineste fuglen jeg har i skogen, da. Får en se på den blå fargen. Ordentlig blå han, da. Ja. Jeg vet ikke om den syns å gå på filmen, men fy faen, den er skikkelig blå. Den er fin. Ja, ordentlig fin, da. Det er litt også gøy. Ja. Det ble mat i kveld også. Det ble det.
ikke her oppe da. Flott fugler da. Og så dubbel da, gutt. Første fuglen på topp. Nå første dubbel. Ja. Fy faen, artig. De så fine å se på. Dette, ja. Ja, de det. Nydelige. Det når jeg tar høyre, jeg tror kanskje vi vurderte å stoppe ut, ja, altså. Jeg tror ikke det. Den tar høyre. Ja, den. Den der. Høyre for deg, ja. Ja. Ja, fin fugler. Veldig fine fugler. Det mange som betaler mye penger for å gjøre. Ja, fy faen, saklig. Dagen har vært lille, men ikke fær fangst. Men når den fær slik fangst, da. Du fær ikke bedre dag, altså.